Entex jo et nordeuropeisk transport- og spedisjonskonsern. Vi omsetter ungefær 1,4 milliarder totalt og driver jo med alle produkt. Både fly, bil og sjøtransporter. Og i tillegg her i Norge så vi jo blitt ganske store etter hvert på lager og tredjepartslogistikk. Selv om hovedvirksomheten vår transport og omlastning av gods som vi driver mest med. Det klart det kreves for oss å holde en høy kvalitet hele tiden, og det det Entex står for. Vi skal gi kvalitet til kundene våre, og i et hektisk arbeidsmiljø så det tøft å holde kvalitet og også effektivitet samtidig. I systemet som vi har gjort tidligere har vært helt manuelt, og det jo typisk i vår bransje at det mye papper som man benytter seg av. Og det å få et elektronisk system som gjør at vi kan være mye mer effektive, det absolutt vært viktig for oss. Nei, det var jo veldig mye, det var jo veldig avhengig av papir hele veien, og mye telefon frem og tilbake. Altså, vi lossa på papir og skrev ned mål. Alt av skader blir rapportert på losselista, og så skal det skannes opp til kontor. Det blir forsinkelser hele veien i alle ledd. Nei, det vi så ofte var problemet i forhold til utlastinger igjen, fordi at ting tar tid, men også det med håndskrift var jo et problem. Det ikke alle som skriver like pent, og da blir det vanskelig å se også for de på kontoret. Når du skal skanne i tillegg, så blir det ofte litt stygge kopier, så det var jo noe av det vi sleit med. Det var gjennom Jon som viste oss et utkast til hvordan systemet kunne fungere på et relativt tidlig stadium, og vi forstod at dette absolutt et system vi kan ha glede av, og som passer veldig bra i vår virksomhet. Og det et tenk på systemet som veldig likt det tenket vi hadde når vi jobbet manuelt. Jeg har under mange år nu fått arbeta ihop med de her människorna som jobbar på terminal med just omlastningarna och även ihop med de som jobbar på kontoret och verkligen förstått behovet av att ha en lösning som flexibel och som stöder deras arbetsprocesser. På MyMo Terminal så vill vi hjälpa omlastningsterminaler och lager som hanterar omlastningar att kunna utföra sitt arbete på ett effektivt sätt och bli av med den tråkiga administrationen. Vi kjørte test i cirka 1,5 måned, hvor vi gjorde noen sporadiske tester. Og da snakker vi en time om dagen, kanskje en gang i uka til å begynne med. Og så intensiverte vi det litt underveis mot slutten hvor vi hadde en full testdag, hvor vi evaluerte og som alt fungerte, og det gjorde det. Og da tok vi beslutningen å gå live. Og da byttet vi helt ut den gamle rutinen med MyMo. Hos oss så bruker de sine egne telefoner, og det har vi valgt å gjøre fordi de kjenner sin telefon godt og kjenner seg trygge på bruken av den. Og da var også overgangen mye mindre. Vi har testet andre alternativer enn å bruke iPader eller små datorer. Men det beste for oss har vært at de bruker sine egne telefoner. Det klart, alt som nytt jo ofte svårt for anstellte, og det har vært viktig for oss å sørge for at overgangen fungerer bra, sånn at prosessen ikke endres så mye. Og vi har endret veldig lite på prosessene våre. Det papper byttet ut med en telefon i prinsippet som har vært den store endringen. Och det har fungerat väldigt, väldigt bra. Väldigt smidig övergång till det här. För det var väldigt lätt att förstå. Just att du har allt tillgängligt i din egen mobil. Du behöver aldrig gå in till kontoret för att få se vad det kan ha gått. Var pallen någonstans. Du har all info i telefonen. Så du får reda på bara på knapptryck. Nej, men de ser ju direkt all info där uppe. De ser alltså, de ringer ju mig. Jag slipper, jag har tillräckligt här att göra. Så de får ju se dem att det någonting, så ringer de mig direkt. You just feel better because you can do your job with less stress, because when you have more time to do it with this system. Really good design, user-friendly. We had some crazy days that normally we wouldn't manage in that way without the system. It wasn't hard to do transition, in my opinion. I actually think it's a system for future here. I don't have any doubts, no doubts at all. Jeg håper helt klart at det gir oss en effektivitet, og det ser vi allerede at det gjør, men det gir oss også mulighet til å vokse videre på en måte hvor dette ikke begrenser oss, som det gjorde med det gamle systemet. Jeg har jo jobbet i bransjen i mange år, og vi har jo alltid lurt på når skal det komme noe som kan revolusjonere bransjen litt, og det det jo absolutt, det har jo kommet nå. Vi forandrer ting, og det gøy å være med på.